Now we have prepositions. Preposisjoner. Fra. Jeg er fra Norge. I. Jeg er i England. Til. Jeg skal til Madison. På. Jeg skal på toget. Sør for. Det ligger sør for Chicago. Nord for. Det ligger nord for Chicago. Vest for. Det ligger vest for Chicago. Øst for. Det ligger øst, men unnskyld, sorry, øst for Chicago. Av. Det er et bilde av en katt. I løpet av. I løpet av dagen skal jeg dra. Over. Under. Ved. Katten ligger ved sofaen. Med. Jeg skal gå med deg. Etter. Vi skal løpe etter middag. Mot. Vi skal gå mot strømmen. Midt på. Bildet er midt på veggen. Foran. Bilen er foran huset. Gjennom. Vi må gå gjennom tunnelen. I'm going to read some prepositions in the workbook, Norwegian in 10 minutes a day, and I'm on page 26. Under, over, mellom, ved siden av, på, i, inne
i, inn i, foran, bak, ut av, bakverk.